Ørkenen er bare sand. Bluesmusikere gamle alle mann. Fisker lever kun i vann. Vinteren er kald og rå. Jenter bare søte små. Dyrs følelser er døde. Roser bare røde. Det er hardt å lære når du er liten. Landeveien er fargeløs, kjedelig og sliten. Miljøvennlige fabrikker vil bare bli en drøm. Og luksus, bare for eliten. Hyundai. New thinking, new possibilities.